Men du kunne ikke være til stede i dag. Og hva som er spesielt med taternes kulturminner, og hvorfor de er viktige å ta vare på, det er jo taternes kulturminner skiller seg jo litt fra majoritetens kulturminner. Det er jo ofte liggesletter, sånn som du ser på bildet her, hvor taterne overnatta på reise. Det var jo et reisende, og er til dels enda, en reisende folkegruppe. Men det finnes ikke så veldig mange bosteder. Det er mange liggesletter, men ikke så mange boplasser. Og det er viktig å ta vare på dem for å synliggjøre taternes tilhørighet til Norge. De har vært i Norge siden 1500-tallet, og det er veldig få kulturminner. Majoriteten har jo en rekke kulturminner overalt, men det er svært få fra romanifolket taterne, som er en av Norges nasjonale minoriteter. Og hva kan vi gjøre for å bevare taternes kulturminner og veien videre? Lilland, vi ser det siste bildet ditt, tror jeg, i presentasjonen. Går det ikke videre? Men i all videste verden. I hvert fall er det et med samarbeid. Hvis du trykker på lysbildefremvisning og begynner på igjen, ja, sikkert. Jeg har jo gjort det. Skal vi se, skal jeg begynne på nytt igjen da? Trykk lysbildefremvisning. Ja, jeg har det på lysbildefremvisning. Og hva ser dere nå? Ser dere synliggjøring av taternes kulturminner? Nei, hva skal jeg snakke om? Ja. Og hva ser du nå? Kanskje hvis du prøver et ikon helt nederst i PowerPointen, som er som samme knappen som lysbildefremvisning. En knapp nederst. Jeg tror det er det som ser ut som et lerret. Nederst til høyre i PowerPoint. Langt til høyre. Der du er. Hva ser dere nå? Hva skal jeg snakke om? Ser den samme sliden. Hva skal jeg snakke om? Men det er jo merkelig at det ikke flytter seg. Det flytta seg jo første gang igjen. Nå har jeg trykket på det nederst her, og det skjer jo heller ingenting. Kanskje du har to forskjellige slags skjermer. Har du to fysiske skjermer? Nei, det har jeg ikke. Dette er veldig merkelig. Ser dere, flytter det seg ikke i det hele tatt? Det flytter seg på min skjerm. Ja, nå har det flyttet seg til Glåmdalsmuseet og taterne med svart bakgrunn. Ja. Ja. Så, ja, kanskje du bare skal flytte manuelt da? Ja, jeg tror jeg må gjøre det. Jeg tror jeg må gjøre det. Ja, Glåmdalsmuseet har jo da et nasjonalt ansvar for dokumentasjon og formidling av romanifolket taternes kultur og historie. Og opplegging av taternes kulturminner, det er en av Glåmdalsmuseets oppgaver. Nå tror jeg de andre som ikke skal si noe må skru ta lyden, takk. Ja. Fagkompetanse og taternes egens erfaringsnære kompetanse anses jo som likeverdig på Glåmdalsmuseet. Vi har jo konservator med fagkompetanse om utstillingen og om folkegruppa, men det er også et nært samarbeid med romanifolket taterne, som kan fortelle sine egne historier, og som jo eier sin egen kultur og sin egen historie, og det er jo de som vet mest. Selv om vi har en konservator som har stor betydning for utstillingen og Glåmdalsmuseet. Men det blir alt som blir gjort på Glåmdalsmuseet blir gjort i nær dialog med romanifolket taterne. Så utstillingen er jo også bygd opp med
en arbeidsgruppe på Glåmdalsmuseet. Og avdelingen ble jo også bygd med stor medvirkning fra romanifolket taterne. Så de er med hele veien. Jeg må bare beklage, jeg er litt russen i stemmen, så det får jeg ikke gjort noe med. Romanifolket taterne er jo en av Norges fem nasjonale minoriteter, og de har et eget språk som heter romani. Kom til Norge på begynnelsen av 1500-tallet, og har vært hardt rammet av fornorskningspolitikk eller assimileringspolitikk. De ble jo fratatt så mye som en tredjedel av folkegruppas barn. Det var tvungen bosetting, og de ble frarovet retten til egen kultur og eget språk. En av Norges mørkeste historier, som er veldig ukjent for de aller fleste, og det ønsker vi å gjøre noe med avdeling på Glåmdalsmuseet, og håper at flest mulig tar turen innom oss. Glåmdalsmuseets Lachodrom-sats var første del av forsoningsprosessen mellom staten og taterne. Det ble sagt i en stortingsmelding at Glåmdalsmuseets avdeling Lachodrom kan ses som en del av en kollektiv erstatning. Jeg er litt uenig i det. Jeg mener ikke at en utstilling om romanifolket taternes kultur er en form for erstatning. Det finnes en rekke museer rundt i Norge med en haug med utstillinger om majoritetens kultur, så jeg synes ikke at en utstilling om romanifolket taterne kan ses som en kollektiv erstatning. Jeg mener tvert imot at det er. Det skulle bare mangle. Men det som først og fremst er typisk for taterne da, det er jo den reisende livsformen. Og der kommer jo liggeslettene, som er viktig å bevare. En del av dem er faktisk veldig viktig å bevare. Og de reiste rundt for å selge varer og tjenester til de fastboende. Mange hadde faste, de aller fleste hadde faste reiseruter. Og i bygda så gledet folket seg veldig ofte til at taterne skulle komme innom med sine handelsvarer og sine historier, hvor de kunne fortelle litt nyheter fra den forrige bygda. Så det var på en måte som å få både se og hør og supermarkedet til bygda. Så det var faktisk veldig mange av de fastboende som satt pris på det. Det var jo lensmann og prest, eller myndighetene, som taterne frykta. Og deres kulturminner er jo både preget av den reisende livsformen og av fornorskningspolitikken eller assimileringspolitikken. Og den varte faktisk helt fram til 1986. Fram til 1986 ble det gitt midler over statsbudsjettet til assimilering av romanifolket taterne, så der en forholdsvis ny historie, som de aller fleste vet alt for lite om. Hvorfor det er viktig å ta vare på taternes kulturminner, og hvem er det som har ansvaret? Kulturminner er jo vitenskapelig kildemateriale, og det er vesentlig for både nålevende og framtidige generasjoner. Framtidige generasjoners kulturforståelse og identitet. Kulturminner er viktig for majoritetsbefolkningen, men enda mer vesentlig for en minoritet som i så mange år har blitt frarøvet retten til å utøve sin egen kultur. Det er veldig viktig. Det er en forsonende, altså det er forsoning i å ta vare på taternes kulturminner. Synliggjøring er viktig. Det er jo en del av vår felles kulturarv, og det bør ikke gjemmes bort eller forties. Og i dag så er jo vern av kulturminner tilknyttet nasjonale minoriteter en prioritert statlig oppgave. Men det er mye arbeid som gjenstår. Riksantikvaren har jo en satsing nå på romanifolket taternes kulturminner. De har vært igjennom kvener, jødene og skogfinnenes kulturminner, hvor det har blitt bevart og fredet en del kulturminner, og nå setter vi stort pris på at det er taternes tur. Skal vi se. Nei, hva skjedde her nå da? Mm.
hva som er spesielt med taternes kulturminne. Vi har jo en viktig del av de immaterielle kulturminnene. Det er jo stedene og stedsnavnene som er knyttet til stedene de pleide å slå seg ned på, som sletter og viker og naust og holmer. Og mange av de stedene har jo fått navn på folkemunne som Tatersletta eller Fantevika eller Fanteholmen. Og det er jo ikke et landskap i seg selv, men det er spredt utover hele landet, fra sør til nord. Og det finnes ingen særegen byggeskikk. Det er ingen byggeskikk i det hele tatt. Ofte hvis de hadde et sted å bo, så var det et naust eller en veldig liten stue, som de oftest fikk låne av snille bønder eller leie gjennom vinterhalvåret. Det er ikke så veldig mange steder som var eid av taterne selv, fordi det var jo sånn at du fikk jo ikke kjøpe hus, du fikk jo ikke bosette deg i kommunene. Det var jo ansatt egne bygdevektere, eller ståtarkonger som de også ble kalt, som hadde som oppgave å jage taterne fra bygd, ut av bygda, ut av kommunen. Og du fikk ikke kjøpe hverken tomt eller hus. Det hendte iblant at det var en snill mann eller en kone i bygda som kjøpte et hus for taterne, men i sitt eget navn, og så overførte det videre etterpå. Det har blitt gjort. Men derfor så finnes det jo veldig få boplasser etter tatere. Men det finnes både naust og skysstasjoner hvor tater fikk overnatte, og hvor det ofte bodde i lengre tider. Og det bør jo også bevares. Men så har vi jo den mørke historien. Vi har jo alle barnehjemmene etter norsk misjon blant hjemløse, som hadde det statlige oppdraget med å fornorske taterne. Vi har jo Svanviken og flere kjente steder, som det også er viktig å ta vare på. Men jeg vet ikke helt hva som skjer. Det åpner seg nye faner når jeg skal bla på den. Skal vi se. Glåmdalsmuseet har i perioden fra 2009 til 2012 registrert materielle og immaterielle kulturminner etter taterne. I Hedmark fylke står det her, fordi den gangen så het det Hedmark. Da var det 51 kulturminner, og de er registrert delvis etter en modell fra et lignende prosjekt i regi av Hauglandsmuseet, som har gjort veldig mye. De har vært veldig dyktige, for det har registrert masse nede på Sør- og Vestlandet. Og stedene som er registrert, de fikk jo GPS-koordinatorer, og de fikk navnene på stedet, hvor det ligger, og beskrivelse av stedet og historisk bruk. Noe av det må vi gå igjennom og oppgradere, fordi for eksempel så står det om et hus på Eidskogen i Mokkalenga 20, hvor huset er nøye beskrivet, men det eksisterer ikke lenger, for der har kommunen hatt en brannøvelse, så der, ja, da må vi, da, så noen steder må inn og endres på. Vi har jo registrert 4 steder i Eidskog, 22 i Elverum, 1 i Grue, 5 i Hamar, 1 i Kongsvinger, 3 i Riksaker, 7 i Stange, 4 i Våler, 3 i Åmot og 1 i Åsnes. Og nå har vi jo et pågående arbeid for å registrere nye steder, og det kommer inn masse informasjon. Nesten hver eneste dag får vi informasjon om nye steder som bør registreres. Så må vi ta en vurdering. Det er jo ikke alt som kan registreres. Det finnes faktisk forferdelig mange liggesletter. Fordi man reiste jo ikke så langt, man reiste jo ofte til fots eller med hest og kjerre. Og det er jo ikke alle plasser som kanskje ble brukt av veldig mange, kanskje det var, ja, ble brukt et par ganger. Og så vi må ha en vurdering over hvilke steder, det finnes jo steder som var godt kjent, som alle brukte og alle overnatta. Så det er jo mer sånne steder som er viktige å få bevart. Men det dukker opp enormt mange steder. Men de stedene som er registrert fra før i arbeidet som Glåmdalsmuseet tidligere har gjort, de ligger jo ute i både Askeladden og Kulturminnesøk, og er nevnt som enten slette eller fast boplass og overnattingssted.
hvem som samler inn, og hvilke historier som fortelles, det jo også viktig. Og det som har blitt gjort på Glåmdalsmuseet fra før, så det jo ansatte av taterslekt som har stått for det meste av arbeidet. Det Anna Gustavsen og Marian Grønnerud. Marian Grønnerud ser dere nederst. Og de var veldig opptatt av å høre hva burvåne, som altså betyr bønder eller de fastboende på taternes språk. Men de var interessert i å høre hva de fortalte om deres møte med taterne. Og det står et sitat fra Anna Gustavsen fra Østlendingen 12. november 2012. Og da står det at de fastboende savner at taterne kom innom med jevne mellomrom. Jeg husker at vi tok vann og melk av folk, og jeg trodde dette skapte mye uvilje. Nå viser det seg at det helt feil. Det faktisk en del fastboende som knyttet kraftige vennskapsbånd med reisende folk. Bånd som varte livet ut. Anna var særlig opptatt av å høre historiene fra de fastboende og hvordan de hadde tenkt om taterne som kom og overnatta på slettene. Eller på låven. Hun synes det var veldig interessant. Så og det var bare positive minner, så det var faktisk veldig godt for Anna. Som hadde vært, hun lurte jo faktisk veldig på hva de fastboende hadde ment om henne og hennes familie når de kom og overnatta. Skal vi se. Kommuner og fylkeskommuner må ta ansvar, for det her er et veldig stort prosjekt. Nå har vi et prosjekt i Glåmdalsmuseet, og taternes egne organisasjoner er også veldig aktive med registrering av taternes kulturminner i følge med Riksantikvarens satsing. Men det fylkeskommunene som må ta ansvar for å registrere alt det her, så det kan jo bli en stor jobb på de som skal jobbe med det, nå som det kommer inn så mye nytt. Men det jo deres oppgave. Og kulturminnene, og særlig de som i landskapet, bør gis et spesielt vern. I likhet med de landskapene som en del av Kula-prosjektet. For altså slettene og vikene og holmene som tilhører taterne må jo også ha en nasjonal interesse, og det virker det som. Det veldig positivt, og jeg snakker jo som ansatt på Glåmdalsmuseet, men jeg også sekretær for Taternes Landsforening, og det her har vært noe av det mest positive vi har holdt på med, for det faktisk stor interesse blant de fleste fylkeskommuner som deltar i det her arbeidet. Og siden det deres ansvar da, for å registrere alt det her, så synes jeg det veldig gøy. Og vi ønsker jo at kommunen også skal ha et ansvar for å definere disse som omsynssoner. Og jeg må jo si at det ikke alle kommuner som har vist noe særlig interesse. Noen kjempeengasjert, og vi håper at det kommer flere på banen etter hvert. Og så må vi ha fredning av bygg som representerer den mørke historien. Det siste opprinnelige kolonihuset på Svanviken arbeidskoloni, det ble revet i 2013 til tross for at det var meldt interesse, og det var sagt ifra at det huset må få stå. Men da virket det som de fikk hastverk med å rive det. Jeg tror ikke Eide kommune er veldig, veldig glad i at Svanviken ligger hos dem, rett og slett. Det en stygg historie. Så det veldig synd at det huset ble revet. Lillegården barnehjem nede i Skien, det var for øvrig det barnehjemmet med de styggeste historiene. Der ble barna gitt sykdommer som for eksempel tuberkulose i forskningsøyemed. Men det ble brent, der skulle bygges en motorvei, og det lå ikke registrert som at det skulle ta hensyn til. Så det var ingen som, det hadde ikke dukket opp, det hadde ikke blitt noe varsel, så der ble det foretatt en brannøvelse, så det ble brent. Og nå har vi jo Eilert Sunds barnehjem på Eidsvoll, som også planlagt revet. Det ute på høring, og det har blitt stoppet, men vi vet jo ikke hva som skjer med det. Eilert Sunds barnehjem er jo særdeles viktig å få bevart, fordi nettopp fordi det heter Eilert Sunds barnehjem.
Og fordi det ligger på Eidsvoll, som er veldig strategisk med tanke på grunnloven. Og taterne fikk jo ikke ta del i rettighetene som grunnloven ga før ca. 170 år senere. Så vi ønsker at Eilert Sundts barnehjem på Eidsvoll skal kunne bli et formidlingssenter som kan fortelle om den mørke historien, om assimileringspolitikken, og også om Eilert Sundts betydning for romanifolket taterne. Eilert Sundt, han blir hedret i veldig mange steder i Norge. Vi har Eilert Sundts hus på Blindern, for eksempel. Men hva hans betydning for romanifolket taterne er helt ukjent. Det var jo han som la føringene for assimileringspolitikken, altså folkegruppa kaller Eilert Sundt for assimileringspolitikkens far. Så den historien er også viktig å få belyst. Selv om Eilert Sundt var flink på mange områder, så er det ikke alle områder som var gunstig for hele befolkningen. Skal vi se. Flere hus bør registreres som kulturminne eller fredes. Fordi steder som taterne har et særlig forhold til, bør registreres som kulturminne og merkes med oppslagstavler, og noen bør gjøres om til rasteplasser for bruk. Det er veldig mange aktører som holder på med registrering av taternes kulturminner. Det har det vært i mange år, men det har ikke vært så veldig mye samarbeid. Man har sittet litt på hver sin tue og gjort forskjellige ting, og så vet man ikke hva som har blitt gjort. Og det ønsker vi å endre på, og det har vi kommet et godt stykke på vei med. Vi samarbeider med andre museer og taternes organisasjoner, kommuner og fylkeskommuner. Taternes organisasjoner samarbeider også veldig mye med kommuner og fylkeskommuner. Og vi må sørge for at alt arbeidet blir delt, sånn at alle har kunnskap om hva som har blitt gjort, så vi ikke springer ut og registrerer de samme plassene. Det er unødvendig. Så derfor er jo dette prosjektet med Glåmdalsmuseet viktig, hvor vi prøver å få et samarbeid med alle. Vi samarbeider også med Kulturdirektoratet og Riksantikvaren, selvfølgelig. Han har vi jo hatt flere møter med. Skal vi se. Vi jobber også med å få til en egen logo for merking av taternes kulturminner. Vi har snakket om, det er jo et kjærhjul som er veldig kjent som en form for logo. Det er jo brukt på mange steder, og vi ønsker å få en logo i hvert fall med et sånt kjærhjul i. Men utformingen er vi ikke ferdig med, og vi håper at det er en logo som kan bli et merke på taternes kulturminner, sånn at det er lett å kjenne igjen på lik linje med den kringla som alle kjenner til. Så noe i fellesskap med kringla er kanskje også mulig, men det er noe vi jobber med, og håper at det kan bli mulig at vi får en sånn egen logo for taternes kulturminner. Jeg skjønner ikke hva som har skjedd. Det er masse rot. Det mangler en del bilder i den her PowerPointen min, så jeg vet ikke helt hva som har skjedd med denne PC-en her. Det her er Glåmdalsmuseet sin PC. Så jeg har ikke flere bilder å dele med dere. Men vi har jo hatt møte med Innlandet fylkeskommune, så vi har jo startet et viktig samarbeid. Og det jobbes med å samle inn alle kulturminner i fylkeskommunen. Fylkeskommunen har på egen hånd gjort masse arbeid, innhentet informasjon fra både Nasjonalmuseet og via eget materiale, historiebøker og sånn, så jeg er veldig imponert over Innlandet fylkeskommune og hva de har satt i gang.
og det foreligger en frist i Riksantikvarens satsning, sier at kulturminne, altså fylkeskommunen skal ha samlet inn alle kulturminner innen 15. mai. Det er jo en frist som er vanskelig å overholde, tenker jeg, for vi har veldig masse arbeid foran oss. Så, men det foreligger en frist, og vi vil jo prøve å gjøre så mye vi kan innen den fristen i samarbeid med fylkeskommunen. Og nå skulle jeg gjerne hatt Mari Møystad her til å si litt mer om hva som Blåndalsmuseet har gjort, for det var før min periode. Men vi har fått beskjed om at vi har også mulighet til å få midlertidig tilgang til Askeladden for registrering der. Så det er mulig at vi kan gjøre noe i fellesskap med fylkeskommunen for registreringen. Hvis det dukker opp veldig, veldig mange nye plasser. Det gjør det i andre fylkeskommuner, så har det kommet veldig mange nye kulturminner som tilhører romanifolketaterne. Så hvis det er behov, og det er svært nødvendig, så har også vi mulighet til å få en midlertidig tilgang til Askeladden. Men jeg ønsker jo at det skal være primært fylkeskommunene som tar den oppgaven fremover. Og jeg vet ikke om det er noen spørsmål. Er det noen som har noen spørsmål? Jeg skulle så veldig gjerne ha kommet inn på, så jeg hadde fått på kamera, men det får jeg altså ikke til. Jeg skal prøve igjen. Vi har i hvert fall fått et spørsmål i chatten. Hvordan ser vi om et kulturminne er et kulturminne for taterne? Og, ja, det... Ja, må det kartlegges i den enkelte kommune? Men da er det noen som alt ligger inne i Askeladden, da, så da kan se det når du har på kulturminnekartlaget. Ja, altså, men det er veldig... kanskje ingen egen kategori? Nei, og det også er noe som vi må jobbe med, fordi når du søker for eksempel i kulturminnesøk eller i Askeladden, så hvis du søker på Tater, så kommer alle steder som er registrert som med en overskrift som Tatersletta, eller ja, Tatervika, eller Fanteholmen og så videre, men det er jo ikke noe sånn... hvis du søker på Tater, så kommer ikke det som har med Fant opp. Altså, det er jo en folkegruppe som har flere navn, så det må jobbes med... Det må sendes faktisk innspill til noe som heter OK Data, som er en av Riksantikvarens plattformer. For søkeord, det må bli en sånn felles liste. Altså, hvis du søker på Tater, så må også det som står under Fant, Romani-folket, Splint, det må lages en sånn ordning sånn at da kommer alle kulturminnene for Romani-folket, Taterne, Elefanten eller Splinten, fordi det er mange navn. Ja. Så det er faktisk litt vanskelig. Jeg skjønner. Mm. Jeg tror kollegaen min, Magnil, har en kommentar til det. Ja. Ja, hei Lilian. Takk for sist. Jeg bare tenkte jeg skulle bare supplere det Lilian sier. Jeg har prøvd for de 51 lokalitetene som vi har lagt inn i Askeladden. De er ikke så veldig vanskelig, nei, lett å finne. Beste har vært å søke på egennavnene, og det er jo ikke alle som har eget navn heller. Så det, vi har en jobb å gjøre der, de ligger der, men vi får dem ikke opp. Det er, ja. Så hvis noen er veldig gode på Askeladden, så og har et forslag til hvordan vi kan gjøre det, så er det tas imot med takk. Veldig bra. Jeg prøver fremdeles å få på det her kameraet mitt, men... Er det noen andre som vil stille spørsmål? Har Rune rekt opp hånda? Ja. Ja. Jeg hadde et spørsmål. Lilland sa
i forhold til Riksantikvarens satsing tilbakemelding 15. mai. Men det vel bare en tilbakemelding Riksantikvaren har bedt om, sånn jeg har forstått det, og ikke at man skal ha gjort masse jobb. Nei, men 15. mai jo ikke lenge til. Så ja. Men jeg tenker at den fristen, alle fylkeskommuner jeg har snakket med har nevnt fristen, og noen tenker at den fristen viktig å forholde seg til, mens andre sier at vi har tenkt ut 2024. Så det litt sånn forskjellig hvordan man forholder seg til den fristen. Men det finnes jo en frist for tilbakemeldinger. Magni? Ja. Det jeg som har ansvar for det prosjektet i fylkeskommunen, og vi forholder oss til den fristen på den måten at vi har tenkt å levere en liste over det vi vet innen 15. mai. Og det hadde vært fint om vi fikk på en måte mest mulig inn i den lista. Og så har jo vi i samråd med både Glåmdalsmuseet og Taternes Landsforening tenkt at det er jo en helt håpløs frist, for at vi får jo bare så vidt satt i gang samtalen før den over, på en måte. Sånn at vi nødt til å jobbe videre med det, men at vi leverer fra oss noe til Riksantikvaren den 15. som de kan gå videre med, og så fortsetter vi bare å jobbe internt, og så kan vi supplere den lista, tenker jeg. Mm. Vi i fylkeskommunen har jo etterlyst å få informasjon om kulturminner. Så det går an å sende oss tips, eller så kan vi også ta kontakt med Glåmdalsmuseet da. Og det har alt og fått inn mange tips. Ja, det jobbes med. Jeg skal ha flere møter nå til uka med personer som har informasjon å dele, og de vil også gjerne dele sin informasjon med Innlandet fylkeskommune og være med på befaringer av stedene. Så da har jeg nevnt det også, Magnhild. Mm. Og så er det, som du nevnte, typisk at det ofte ikke er så veldig synlige kulturminner. Ja, det er jo ikke synlig. Du må jo ha en viss kunnskap. Hvis du for eksempel er nede ved elv, og det er en fin liten slette der, så tenker jo ikke du. Du ser jo ikke automatisk at det er en slette som er benyttet av mye tatere opp igjennom. Det er jo helst taterne og de som bor i nærområdet som har kunnskap om det. Og mange steder er jo også grodd igjen, så det er mange historier. Jeg vet jo når vi kjører jo mye, vi er ofte på reise, og mannen min, han har vokst opp med å ligge på disse slettene. Han er jo en av de som husker, har mye minner. Så når vi kjører, så har han masse historier. Her nede pleide vi å ligge, og der ved den brua, der var det en liggeplass, og der møtte vi de og de. Men han er vel egentlig en av den yngste som husker. Så derfor, det haster jo for de som levde på den måten og reiste på den måten. De forsvinner jo. Så det er veldig viktig at det prioriteres nå. Det er jo veldig mange som har gått bort også. Ola Mørkhagen, som er direktør på Glåmdalsmuseet, fortalte at han hadde snakket med en dame på 97 for en 10-12 år siden, som bodde rett ved en slette, og hun hadde jo masse historier, og hun kunne jo navn på alle de som hadde ligget der, og til og med barna deres. Så han angrer jo veldig på at det aldri ble, at han aldri skrev opp det. Og dama er jo borte i dag, og hun var 97 år den gangen, så hun hadde jo sikkert hatt masse spennende historier å dele med oss. Men derfor er vi setter jo veldig stor pris på den satsingen som er nå, mens det fremdeles finnes noen som kan fortelle om plassene. Ja, da er det ekstra viktig å knytte historier til den fysiske plassen. Ja, vi har jo, altså Drammen kommune og Viken fylkeskommune har jo hatt et prosjekt, og der jobbes det nå med skilting av de liggeslettene som er langs Drammenselva. Så da kan jo folk få informasjon, for da vil det stå historie om stedet og litt om folkegruppa på et skilt, og med en sånn QR-kode hvor du kan lese mer. Og der ønsker vi også å få inn en sånn logo som jeg snakket om da,
sånn at det kan bli gjenkjent som taternes kulturminner. Hei, Irene. Litt til det Magnhild sa med Askeladden. Jeg kikket litt på, jeg var litt nysgjerrig for å se hvordan ting var lagt inn. Det ser jo, hvis det ikke stemmer det, Magnhild, at det er på en måte ikke noen måte å legge inn at det på en måte virker, altså om det er tatere eller kvenere eller samer, altså det er ikke noe sted å legge inn den type for å koble sammen kulturminner som på en måte har, ja, om man har litt for satsing på ulike typer kulturminner, men man kunne kanskje spilt inn til Askeladden i forhold til å bruke for eksempel en sosial sammenheng, kunne vært et sted man kunne ha lagt inn tatere da, for å kunne ha mulighet til å søke opp, altså på en måte gjøre et søk da. Kunne kanskje være mulig. Vet ikke om du har snakket med Riksantikvaren om det? Det er Thea som har lagt inn, men Thea, hun har brukt, ja. Hun har brukt utområdet og bosteder og møteplasser, tror jeg hun har. Ja, riktig. Ja. Ja. Så de ligger der, men det er som sagt så vanskelig å søke opp. Ja, det hadde kanskje vært mulig å spille inn sånn at Riksantikvaren å få inn en nytt punkt under sosial sammenheng, da, at man legger en tater for eksempel her, så man har mulighet til å koble dem sammen litt da. Og gjør det mulig å søke dem opp samtidig. Det kan kanskje være mulighet. Mm. Ja, og så hadde jo Taternes Landsforening svarte jo på en henvendelse, og de hadde jo en del søkeord som de gjerne ville ha inn da. Ikke bare tater. Mm. Ja, ikke sant? Ja. Mm. Ja. Mm. Lilland, jeg lurer på en annen ting. Om du kjenner til barnehjemmet Sund på Helgøya? For det var vel en del taterunger som ble sendt dit? Ja, på Helgøya, ja, det stemmer det. Der var det også mange, mange taterunger. Altså, Norsk Misjon blant hjemløse hadde jo flere barnehjem rundt omkring i Norge, som taterne ble plassert på. Og de var ikke helt like. Noen var bedre enn de andre. Vi har jo Rosta barnehjem oppe ved, hva heter det der, oppe ved Trøndelag. Det var vel et av de bedre barnehjemma, så, og da er det noen som sier at ja, men da hadde de jo det bra. Fordi der fikk de jo en forholdsvis grei behandling. Det var ikke så mye kjærlighet, men det var heller ikke så mye vold. Så sier jeg, ja, men du har det jo ikke bra. Altså når du blir tatt fra foreldrene dine og kanskje blir fortalt at de ikke lever lenger, så har du har det jo ikke bra, selv om det ikke var et så ille barnehjem. Så det er, men det på Helgøya var, det var, ja, hva skal jeg si, som de fleste andre, du hadde det ikke bra. Det var lite kjærlighet og ofte mye juling, og veldig mange av de ungene som ble tatt og som ble satt på barnehjem, eller i fosterhjem, eller brukt som arbeidskraft på gårdene. Det er faktisk utrolig mange av dem som ble utsatt for både vold og seksuelle overgrep, så det er enormt mange vanskelige og tunge historier der ute knyttet til denne assimileringspolitikken. Det er en mengde ødelagte liv. Og derfor er det jo også viktig å kunne ta vare på noen av de barnehjemma og kunne bruke dem som et formidlingssenter for å kunne fortelle noen av de historiene og hva som faktisk ble gjort på oppdrag fra staten. Fordi det er jo ikke greit at historien er så ukjent. Det finnes jo mennesker som lider hver eneste dag, og så er det ingen som har kunnskap om hva som ble gjort mot dem. Så, og det er viktig å ta vare på historien for at det ikke skal kunne skje igjen. For hvis det ikke blir synliggjort, så er det, ja, vi ser jo situasjonen rundt i verden i dag, da det skjer mye rart. Så det er viktig å snakke om ting, tenker jeg. Mm. Og en måte å synliggjøre kulturminnet er jo å ta det med i de lokale kulturminneplanene som kommuner lager. Ja. Det er jo flere kommuner som har reisende som et eget tema. Ja, det er det. Vi oppfordrer til å ta med det også. Det er faktisk veldig hyggelig. Mm-hmm. Og så har vi fått inn et spørsmål. Reiser dere ut til museet og formidler taterkulturen historien, særlig med tanke på skolen?
Ja, det gjør vi jo veldig gjerne. Glåmdalsmuseet har jo også formidling på Glåmdalsmuseet, hvor det kommer skoleklasser til Glåmdalsmuseet. Så det er jo et arbeid som vi gjerne vil ha mer av. Vi ønsker jo flere skoleklasser som kommer til Glåmdalsmuseet og som kan få en formidling der. Men vi reiser jo også ut til skoler, og det gjør jo også særlig Taternes Landsforening. Reiser jo gjerne ut til skoler og holder formidling. Senest lørdag 6. april så var det jo, hadde jo Taternes Landsforening en forelesning på Nansenskolen i Lillehammer. Så det er absolutt, det er noe som faktisk blir satt veldig stor pris på. Nasjonalmuseet hadde jo også en sånn panelsamtale og noen workshops var det i november, tror jeg, i 2023. Så det er bare å sende en henvendelse til Glåmdalsmuseet eller til Taternes organisasjoner, så er det noen som mer enn gjerne kommer. Så bra. Ja, da tror jeg ikke det er noen flere spørsmål her i dag, hvis det ikke er noen flere som vil si noe. Men tusen takk for at du kom og orienterte. Og fortalte om mange muligheter også, som finnes i registreringer. Ja, takk og videreformidling. Takk for invitasjonen. Og så er det jo bare å ta kontakt med Glåmdalsmuseet hvis det er mer spørsmål, eller at det er noen som har informasjon om liggesletter eller lignende. Så er det bare å ta kontakt. For det kan godt hende at det er noen som har det også. Ja. Det finnes mange stand. Ja, det gjør det. Ja. Når man begynner å lete, så dukker det opp masse. Kjempespennende. Og tusen takk for at du stilte opp i dag, Lilland. Jo, takk for det. Jeg må bare beklage at det har vært litt rot, men sånn har det blitt. Det gikk bra. Ja, ikke noe problem. Flott. Ja. Da sier jeg takk for meg. Ha det bra. Ha det. Takk for i dag, alle sammen.